Hallo alle sammen. Velkommen til første episode av live commentary på Black Ops. Ja, en slags start på å se, eller å begynne å spille Black Ops 2. Jeg har jo snakket om det her en stund nå, og starte med dette med å spille live commentary. Det er første gang jeg kommer til å legge ut en live commentary på COD, på PlayStation i hvert fall. Jeg tror ikke jeg har postet den på PC. Men ja, så dette blir da første episode av det. Jeg får håpe jeg får legget det ut da, for jeg har laget noen sånne live commentaries før også. Men det ble da noe. Jeg fikk aldri postet sånn, for jeg hadde gjort noe sånn feil med å synke stemmen og gameplay sammen og sånn. Så det ble helt klusset, men jeg tror jeg vet hvordan jeg gjør det nå. Så jeg får håpe det funker nå da. Så ja, her er jo mange. Det var jo flott. Ja, nå kom det noen par til. Lidige hverandre, vi prøver en gang til. Var det den samme, eller var det... Det er så få som spiller Black Ops nå, tror jeg. Jeg tror ikke det er så mange. Jeg er i Prestige 1 eller 2, jeg tror det kommer an på hvordan man ser det på. Noen kaller det 1, noen kaller det 2, men jeg har Prestige 1 gang da. Så, og så look at that clan tag, eller emblem. Vi tar bort en sånn... Prestige for ikke så veldig lenge siden. Spitt litt grann Black Ops disse. Hva skjer med den her nå? Er det ingen som spiller den her? Hva kan jeg mene? Hvis det ikke fungerer noe, så tar vi en annen ting. Gud, nei. Da tar vi en vanlig Team Deathmatch da. Der er det. Ja, der var det noen. Åh, nykdom, yes. Den er ikke ofte kommer, altså. Så da får jeg håpe det funker, det greiene her. Men, fy trømme, det er 20 dager til Black Ops 2 kommer. Jeg gleder meg helt hinsides. Det kommer til å bli helt, helt vilt. Jeg skal prøve å komme i level 50 da, før Black Ops 2 kommer, men jeg tror ikke det, for jeg spiller ikke så mye Black Ops. Jeg spiller mest MV2 og MV3 på PlayStation. Spiller aldri noe spesielt, Spiller aldri noe spesielt PC-spill lenger. Og forresten så ser dere jeg har på mikrofon, men den er muta da. Så det står bare at jeg snakker når andre snakker, men den er egentlig muta da. Men uansett, jeg spiller ikke så mye PC-spill lenger. Når jeg spiller først PC-spill, så er det enten Minecraft, eller så er det campaign-spill. Sånn der Dishonored og sånne ting. Så, ok. Jeg har ikke så mye utvalg da, men jeg liker den her godt. Team Deathmatch. Let's do this, Marines. Åh, det er første matchen jeg må si det, altså. Det er sånn alle unnskylder seg med. Og mikrofonen står midt i veien. Ja, det var en god start. Nesten en UV da. Eller hva slags killstreak er det? Oi, sånn. Det var tomak, ja. Ja, men da prøver vi oss på en sånn en. Nei, det ser ut som det gikk så bra. Tar vi deg først. Ser ut som vi har ganske grei ping nå da. Tre bar. Mikrofon, det er ikke nesten hele skjermen jeg ser nå. Nei! Åh, jeg vil ha C4, det er morsomt, vet du. Åh! Destroyed my equipment, men har jeg... Across the map! Legg altså, fy faen, camper og hacker. Nei, ikke tuller. Jeg sier ikke så mye sånt, altså. Synes det er irriterende å høre på folk si sånn, så... Bra. Spiller vi bare vanlig Team Deathmatch da? Jeg pleier aldri å spille det egentlig, jeg synes egentlig det er litt kjedelig. Pleier som regel å spille Domination eller Capture Flag. Men det er aldri noen som spiller det, jeg skjønner ikke. Det er alltid flest som spiller Team Deathmatch. Men det er liksom det som er kjedeligst. Sånn, skal vi så... Ja. Prøver vi oss på en sånn en. Han var venn. Shit. Nei, faen. Sånn vil jeg ikke ha det.
Nei. Det er vanskelig å spille og snakke samtidig. Det er sikkert mange hørt fra før på andre YouTuber, men de har så rett. Så det blir av og til litt stille, tenker jeg, men kan vi håpe at det kommer noen hit før eller siden. Så det er jo... Ja. Kommer ingen der, men her var det en, ja. Ja, UAV. UAV online. Care pack og greier, vet du. Ja, nå spawner de der borte, så da tar vi en hit. Oi, nå kommer de bort hit da. Ja, så der. Ja, han tok vi. Opp. Var det min eller? Nei, det var hans. Oi, farsken. Ja, den kan vi ta opp. Noe jeg ikke tenkte på nå, det er at dere har sikkert hørt alt jeg har trykket på, for jeg har kontrollen rett til mikrofonen. Men det er liksom ikke noe annet sted å ha den. Altså, mikrofonen. Uten at dere hører meg veldig dårlig. Plukker opp den her, og så bytter vi den igjen. Nei, ikke noe der. Kommer den... Oh, shit, da var så veldig rart. Ok, jeg må begynne å bruke C4 litt mer, for den... Oi. Ja! Kan fortsatt se deg siden, eller... Kan fortsatt se deg. Selv om du har på Ghost, vet du. Ta den! Nei, det var ingen som tok den. Allerede noen som har skutt ned alle hodene på de folk her. Nei, Black Ops 2. Jeg tenker på det stadigvæk. Eller stadigvæk, jeg mener hele tiden. Fight your lost breath. Nei, last, ja. Whatever. Jeg hørte ikke helt hva han sa. Ja, på omtrent ikke noe lyd. Men jeg håper ikke dere hører så mye av den skjermen jeg spiller på da. Nå kommer den der, ja, der, ja. Nå kommer den, og kommer den, Nå er det flere. Men da bruker vi C4 vår. Han er litt... Nei, ja, det var bra. Og så tar vi ut han. Reloader. Og så... Tar vi og dreper de folka her, ja. Ferdig alt. Nei, det er venn. Ja, ja. Hadde bra ping, da. Det må jeg si. Pleier aldri å ha så bra ping. Altså, 4 i bar omtrent hele tiden. Tror jeg, da. I hvert fall føltes det sånn ut. Får håpe det går bra med den synkingen, da. For man må bruke forskjellige program for å ta opp stemmen og gameplay, så da... ja. Åh, nei, det var gøy å spille Black Ops igjen. Det var det. Få spille litt mer. Så skal det selvfølgelig bli flere episoder. Ja, så tusen takk for at du så på. Og så håper jeg det blir mer Black Ops etter hvert. Og ja, og så blir det snart Black Ops 2. Så da blir det også litt grann av det. Så da snakkes vi senere. Og så håper jeg dere kan trykke like og abonnere hvis dere ønsker mer. Og så ja, mitt navn er Monty. Og ha det bra.